Og digre sjalki som vi venter på skal følge. Det er en jente som driver og bytter vester for at vi skal ut og hoppe feltutsløypa. Stallen som enda ikke er ferdig. Lille stallen. Uteridebanen vår, hestehengen, huset vi bor i. Eller der er huset vi bor i. Gamle stabburet, hundpaddocken og løsdriftsstallen. Fin natur her. Eneste nabohuset, eller nærmeste nabohuset. Njum!